Jeg må si det med litt blandete følelser jeg står her i dag, faktisk. På den ene siden er det fantastisk å se at det fortsatt er så mange som bryr seg om norsk natur, og som er villige til å arbeide for alle dyrene og gi dem brukbare betingelser. Men på den andre siden så er det i grunnen både skammelig og faktisk litt deprimerende at det skal være nødvendig med demonstrasjoner foran Stortinget igjen, for å påpeke at vår naturforvaltning er så forkastelig. Det som har skjedd og skjer i Norge, kan vi best karakterisere som imperialisme overfor naturen. Og den har alle imperialismens frastøtende trekk. Vi mennesker, vi bare tar oss til rette med arealer, jevnt og trutt, uten å bry oss om de opprinnelige innbyggerne. Vi bygger veier, hytter, kraftlinjer, vindmøller og innsnever stadig tilgjengelig og brukelig areal for dyrene. Og når det kommer konflikter, hva gjør vi da? Jo, problemene skyter vi bare, rett og slett. Med støtte fra storting og forvaltning. Det kan være grunn til å minne alle sammen om at i årene hvor det var skuddpremier, så er det utbetalt ganske fete premier for 110 000 ørn, 6 400 ulv, 8 000 bjørn, 5 000 jerv og 7 000 gauper. Det er imperialismens sanne bilde. Og kanskje noen trodde at det var ferdig på 1970-tallet, for da ble de totalfredet. Men nei, det er så visst ikke over. I dag styres det av rovviltnemndene, og det kunne vi kanskje like godt kalle for skytterlag. De deler inn dyrene i tre grupper. Det er dyr som de ikke bryr seg om, og så er det dyrene som forstyrrer arbeidet til dyr. Og så er det dyr som kan brukes til forlystelse ved at de drepes. Som det nå nevnt, selv kjøttmeis og trost lever jo farlig. Og problemet som norske forskere i veldig stor gruppe har påpekt, er at politikerne fortsatt ikke har hatt mot til å avsette arealer for rovdyrene. De våger rett og slett ikke å prioritere disse urinvånerne. Det har vi klart, har man klart i mange land, men altså ikke her på Bergen. Og selv om vi altså har overproduksjon av sauekjøtt på 1000 tonn per år med fet offentlig støtte, så krever næringen at det ikke skal være plass for store rovdyr. Ingen steder i landet. Det mest kvalmende med hele denne situasjonen, synes jeg imidlertid, den grenseløse gleden som stråler ut fra jegere som har klart å drepe et rovdyr, det er motbydelig og bortimot patologisk. Og la merke til, det skjer med full støtte fra rovviltnemndene, og de som de ser ut til å være sammensatt av sneversynte naturhatere, med panisk redsel for ville dyr. Det er denne imperialismen på sitt aller verste. Så konklusjonen min er, forvaltningen av rovdyr må snarest ut av disse nemndene. For saken er, og det er bunnlinjen, rovdyr er en viktig del av kongeriket i Norge. Hvis denne naturimperialismen får fortsette videre, så kommer norsk natur til å miste sine aller fineste juveler. Og det må vi tenke på. Da blir vi fattige her i landet, og det vi kan overlevere til våre barnebarns barnebarn, blir en blek skygge av oss som en gang var. Så dette må vi ikke gi opp, og håper dette blir inspirasjon for alle. Takk for det.